Du? Ja? Du vet at neste gang vi trenger å gjøre noe med det taket her? Da har nok du blitt en voksen dame. Kanskje du har fått deg en liten familie. To barn og... Nei! Hei, pappa! Hei, bestefar! Nei, hei, er det dere som kommer? Så koselig! Mye har skjedd på 30 år. Ikke minst med taket ditt. Bestill gratis taksjekk på byggmakker.no. Ba-bom-bi-bom, byggmakker.